Hei, jeg heter Kristian Åkre og har den glede av å ønske dere velkommen til Christian Top 10. Gjennom to programmer så skal vi få lov til å få presentert en del av det som skjer av ny kristen musikk i Norge. Christian Top 10 en hitliste som har ligget ute på internett, og hvor man går inn og stemmer på den musikken man liker best. Christian Top 10 har holdt på i et halvt år, og i samarbeid med alle de kristne ungdomsorganisasjonene lett etter nye talenter rundt omkring i Norge. I dag skal vi møte noen artister som vi for første gang traff i Storsalen i Oslo og Salem i Trondheim. Noen av dem tok vi også med hit til Skjærgårds Music & Mission Festival for å ta en nærmere titt. Jeg tror det er viktig at folk ekte med det, at folk seg selv. At vi må være oss selv med det vi tror på, det vi skriver om, det vi opplever. Og så skriver vi tekster om det, og så får folk... Hvis folk får forskjellige opplevelser av tekstene og musikken. Alle får et helt eget opplevelse, en egen opplevelse av det. Og hvis det kan være bra for folk, så synes jeg det kult. Vi må være ekte, liksom. At vi skriver om det som opptar oss, og ikke prøver å... Vi prøver å føye så mye folk med at vi skal tilpasse oss de kristne folkene, eller tilpasse oss folk som ikke er kristne, men at vi skriver det som vi tenker på, det som vi ønsker å uttrykke. Med teksten, eller er det en
av dere eller flere av dere som skriver den? Litt forskjellig. Det er mye sammen egentlig. Men Leif Ivar veldig flink med det. Ja da. Med ord og sånt. Jeg litt flink. Jeg har aldri sagt det før. Det har vi. Nei. Jo. Det er han som skriver mest da. Meg og Niklas er med en del og sånt. Så tar vi litt sammen. Og det musikalske formen dere sammen gjør. Ja, arrangering og sånt skjer jo sammen i de aller fleste band egentlig. Litt forskjellig hvem som skriver og sånt. Så, men, det er gjerne en som kommer med ideen til en sang, og så jobber vi med det som band på hver vårt instrument. Uttrykket i et band, det har veldig med medlemmene å gjøre. På en måte. Det er akkurat sånn når Beatles er splittet opp, og John Lennon og Paul McCartney gikk hver for seg. Liksom, så ble det aldri Beatles igjen, på en måte, men vi hadde en kombinasjon her som var veldig bra. Tror vi var det. Ikke Beatles sin kombinasjon, så er det en kombinasjon. Hvor er det Stereofish skal hen? Hva er liksom top of the line målet? Det er sånn en visefestival nede i Østerrike. Så kult da. Vi prøver å sende ned videoer og se det hele. Forrige, hva kom det her? Der er det liksom 50-100 tilskuere. De sier det er skikkelig god snakk. Det var kult. Vi tar det, vi tar det så langt det kommer. Vi har bare ett liv, så må vi bare gjøre det vi kan. Så jeg har ikke noen sånn bevisst strategi om liksom Norge, Sverige, England, Europa, USA? Vi begynte å være med Østerrike, det var ikke det vi skulle. Ja, det var det sikkert. Nei, altså, vi har jo høye mål, og det er man nødt til å ha på en måte for å komme noen vei. For det er masse band. Musikkbransjen er en ganske hard bransje, egentlig. Så du må bare stå på og gå etter big time, liksom. Are you ready? Hvilken glad gjeng er det du har med deg her, Erik? Det er Safari. Det er en veldig glad gjeng. Nei, jeg er sangere fra Oslo og meg, egentlig. Det er dyktige solister som synger gospel, så det er spritende. Har dere holdt på lenge? Ja, forholdsvis lenge. Eller debuterte for 3 år siden, skal jeg. Så det er en stund vi har holdt på. Hva med fremtiden? Har dere tenkt å gi ut noen plater? Ja, har vært på tanken lenge. Har vært inne på kontrakt og vært med på plateselskapskonkurs, som var veldig gøy. Og så nå skjer det ikke så mye. Nå spiller vi og har det gøy. Så ser vi hva som skjer. Vi er her, for vi tror på en Gud. Han skapte hele verden, alle dyrene og alle oss menneskene. Det er en stor og mektig Gud som kan noe sånn. Vi skal synge en sang om han nå. In the beginning God created heavens and earth. This whole world we live since that day, everything that he made still lives. Now we the saints on the Most High,
sometimes this is the finest of our world. To show the whole world that God we serve has of some power. He's given us power and power. Du har vært med å plukke ut og velge ut en del av de artistene som har vært med I Christian Top 10. Hva har kriteriene vært? Hva har på en måte vært utvalgelsesmetodene? Du vet hva? Vi har fått inn veldig masse demoer til Skjærgårds. Og det gjør det hvert år. I år kom det spesielt mye. Og det vi en komité fra alle de forskjellige scenene som ser behovet. Et forskjellige stilarter og forskjellige steder hvor de kommer I land og sånne ting. Så vi har hørt mye gjennom alt som har kommet inn. Og så har vi vært litt på nettet og surfa og sett hva finnes egentlig av kristen musikk rundt omkring I Norge spesielt da. Og så har vi ringt litt rundt da, vet du, til lokale steder og hørt hva det som kult, hva det dere liker, hva liker deres ungdomsgjeng. Og reist litt på andre festivaler som har vært I løpet av vinteren. Og hørt med andre arrangører, rett og slett. Hva er din rolle oppi det her? Altså, hva er... Det mange roller. Men akkurat nå I Christian Top 10 så har jeg vært med og tatt ut de som skal være med på lista. Jeg jobber som musikkonsulent I Akta, barn og unge Nordmisjon. Så da det veldig viktig for meg å se hva tenåringene vil ha. Så jeg har liksom også spørt spesielt dem, da hva vil dere høre på? Har dere sett noen resultater dette halvåret av det... de arrangementene som har blitt holdt. Ja, jeg har sett flere band som nå plutselig kjempepopulære I sommer fordi at dere har vært rundt med Christian Top 10. Og det Zoom, Expect a Miracle, det Stereofish. Og det som litt kult at her på festivalen så har det også vært et bandkurs. Der har vi en gruppe som heter What's Up blitt kjempefavoritter, og de har liksom bare blomstret opp nå I løpet av en uke. Og de tror jeg kan nå kjempefølge på. What's up, de kaller sektet hiphop. Det de på barnes råd, eller riktig går av mål. What's up, de kaller sektet hiphop. Gå I front, du gang sin stopp, til What's up, stopp. What's up, hva bakgrunnen for navnet deres? Hei, What's up. What's up, det bare blei på. Det vi spiller på en smule ironi og intern humor, så det vært... Fornorsking? Ja. Har vi et engelsk ord? Vi særnorsk. Vi tross alt det mest brukte ord innen hiphop da, nesten. Ja. Nærmene I USA kan du si. Hør på MTV, alle sier what's up. Hva skjer? Vil dere definere det som et kristent hiphop-band? Ja. Det gjør vi. Det det. Går det fram I tekstene deres også, eller? Er det noe som... Jeg tror det veldig tanske kristne ordet. Tydelig. Hvor viktig det for dere? At tekstene... At tekstene sier noe om hva dere tror om. Det viktig for dere? Selvfølgelig. Jeg har litt delte mening internt med, men det betyr jo mye at vi på en måte klarer å kommunisere at vi kristne. Liksom. Jeg tror det litt forskjellig hvor mye det betyr for hver enkelt I gruppa. Yeah! Yeah! Dere synger norske tekster. Hvorfor gjør dere det? Det vi kan. Vi norske, da, så vi ønsker å... Det litt kult det, liksom, å være litt sær på det, liksom, å ha norske tekster. Hæ? Vi har jo prøvd engelsk, da, som alle andre, men føler meg mer hjemme på norsk. Hvis du skal skrive engelsk forhold til norsk, så blir det ofte veldig at du bøffer rim fra alle andre. Og, ja. Som du har hørt, så blir rimere dårlig enn det norske norsk, kan. Norsk-engelsk? Norsk vi kan. Det lettere å få med seg publikum når dere synger på norsk? Ja. I hvert fall nå. Skjønner de kanskje tekstene litt mer og får ut hva vi mener mer, bedre.
Hvem er dere liker best å spille for, da? Hvem er liksom... Skjærgårdspublikummet, selvfølgelig. Det har vært utrolig bra. Ja. Det er veldig deilig. Utrolig deilig. Når dere har plukket ut artister, er det noen spesielle kategorier, er det noen spesielle grupper, Spesielt de har leitet etter? Ja. Vi har leitet etter det som ungdommen hører på i dag, og de hører på egentlig alt mulig rart. Så vi prøver å få noe fra hver sjanger, og så er det jo veldig linket opp mot Christian Top 10-lista da. Det er jo to av bandene som vi har fått plukket inn, ligger jo på toppen av lista, ikke sant? Så det er litt kult. Og så har vi kikket på hva for slags forskjellige kor som er, ikke sant? For mange synger jo i kor lokalt, så de vil gjerne høre andre kor. Hip-hop er veldig populært blant de yngste tenåringene, det har vi levet etter. Og så har du rockebandene. For et par år siden var det mye mer sånn der acid jazz, de er liksom litt på vei ut fra tenåringene nå, tror jeg. Litt mer rocka i år. Christian Top 10 har jo nå pågått i et halvt år. Hva håper dere å se av resultater av det prosjektet som det har vært? Vet du hva? Vi håper kjempemye at de der kristne artistene som finnes rundt om i landet kommer frem, at folk får øya for alt det bra som finnes. Det er så mye rundt omkring i kjellere og bedhus og overalt som øver og aldri vi får aldri hørt om dem. Så nå vil vi hjelpe dem frem så de kan få profilert dem skikkelig. Expecto Miracle, dere ønsker å være et kommers band. Hvorfor det? Vi er et kristent band, og vi gjør jobben vår best hvis vi er på toppen av listen. Hvordan mener du med best? Er det budskapet dere ønsker å ytre, eller er det dere selv, eller er det da dere tjener mest penger, eller? Hva er målet deres? Målet vårt er å spre musikken vi har fått av Gud. Og jo høyere opp det er på lista, jo flere hører musikken, og mer blir det spredt. Tekstene deres, hva er viktige med deg? Tekstene våre har en solid forankring i det kristne budskapet. Men det er noe vi ser på som et stort pluss, for det er et ordentlig bra gledesbudskap. Og vi ser ikke noen grunn til at det ikke skal kunne være på vanlige lister, og vi skjønner ikke hvorfor folk skal være redd for det. For det er en voldsomt bra betydning med det. Hvem er dere? Hvor er det dere kommer fra? Vi er totninger. Kjem fra tjukkeste Toten. Og vi er med i forskjellige kirkesamfunn. Pinsevenner og baptister og statskirke, er vi det? Nei. Sambanditter, er det ikke noen som heter det? Sambanditter. Jeg gjør det. Ja, nordlanding. Og alle spiller i samme harmoni. Ja. Ikke noe problem. Hva slags musikkstil er det dere spiller? Oi. Ja, det er en salig blanding. Tror jeg det er. Vi spiller funk, pop, rock. Vi er innenfor der et sted, tror jeg. Ja. Party. Party. Ja. Yeah.
The same dream every night, the same feed, the same fight. Hit the light, it's the nightmare with your own body in a coffin. Your mom, dad, best friends, family are gathered in the chapel around you weeping. You're white, whiter than the whitest snow, and your mouth is wide open. No party mood today, no band, no DJ, just sad, bad music from an organ. Don't feel like a dream, you try to scream, but you're dead, your voice is not working. Can't move your feet, can't move your arms, but you can hear the preach, preaching, preach about what a wonderful person you were. Sad, he died too young. You know you have to stay dead, bad, while all of them others can just move along. They carry you out and start throwing dirt at the top of your box. Waking up now, whipping more work than all the golden Fort Knox. Approximately 30 minutes later, you're 6 feet under. Your mom, your hater, cause you left you, but you left her, remember? And then they leave you, there's a funeral feast. Your mom ordered at least 30 big cakes from the baker. You left her alone with a hole in the ground and an undertaker. Now you can hear the bumping of the dirt clothes in your black tomb. In a month you're forgotten, cause not by your mom, but she's catching up soon. Eternity's burning in your heart. You're afraid. Was the word